Ok, det var et litt forbedret Venn-diagram som vi laget på tavla, og vi begrunnet i forrige time hvorfor dette var et bedre Venn-diagram, som gjenspeiler bedre virkeligheten av det som vi visket ut herifra. Nå skal vi gjøre en oppsplitting her av det røde her nå, for det er på en måte det røde her, det er A, det er begivenheten teknologi. Her står det at A, det røde her, hvis vi gjør sånn, ja, det er teknologi, det er det røde. Sånn. Teknologi. Og det er det røde på Venn-diagrammet vårt. Og da ser vi at vi kan splitte opp dette her, dette området. Vi kan splitte det opp i to og se på en måte hele det området. Skal vi se. Hele det området her som har noe med A og Nasdaq å gjøre. Og det har jo noe med dette området å gjøre da. Sånn som her. Så hele det store området her, dette området, det er det samme som A og B1. Er dere enige i det, at dette området her er det samme som A og B1? Kjøper dere den? Kjøper dere da at det området her det er det samme som A og B2? Kjøper dere det? Det er på en måte overlappen mellom A, hele det rare dyret der, og bjørnar 2, og bjørnar 2 er hele det området her. Så dette området her er altså overlappen mellom de to områdene. Og, eller overlapp. Og her også. Og overlapp mellom teknologi og B1 Nasdaq. Slik at hvis vi starter litt her borte da, eller kanskje vi skal gjøre det her først. Oppsplitting. Så hvis vi ser A da, det er det samme som det røde området. Røde området. Eller det grønne. Så summen av det røde og det grønne området, det er på en måte hele A. Er dere enige i det? Men det røde området, hva er det? Det er jo A og B1. Enig? Og det grønne området, det er det samme som A og B2. Oppsplitting av omega. Side 1.6. Og hvis vi tar den oppsplittingen her da, så får vi oppsplittingen at A, det er det samme som det røde eller det grønne, og det er A og B1 eller A og B2. Det vi kan si da, den tingen her,
Nå gjør vi det nøyaktig samme som vi gjorde I total sannsynlighet, for det veldig likt med total sannsynlighet. Nemlig, vi tar sannsynligheten P på begge sider, skal vise total sannsynlighet etterpå for å se analogien, og da tar vi P av hele venstre sida, og deretter P av hele høyre sida. Og gjør du noe på den ene siden av ligningen, så må du gjøre nøyaktig samme på den andre. Enig? Så da får vi P av hele venstre, som blir P av A, lik P av. Og så en stor parentes, for her det mye mer, nemlig A og B1, eller A og B2. Det noen som husker hva vi gjorde I forbindelse med total sannsynlighet? For da gjorde vi egentlig faktisk nøyaktig det samme. Da kom vi til det punktet der da og da måtte vi bruke oss av en egenskap mellom det røde og det grønne området. Og da kan jeg spørre spørsmålet. Det røde og det grønne området på Venn-diagrammet. Overlapper det røde og det grønne området på Venn-diagrammet hverandre? Nei, de overlapper faktisk akkurat ikke det røde og det grønne området. Hva kan vi si da om den røde og den grønne begivenheten? Yes, de disjunkte, altså de overlapper ikke. A og B1 og A og B2 Jeg tror jeg vil faktisk spandere på om å skrive det her I, for det såpass viktig til å skrive det samme her A og B1 og A og B2 overlapper ikke Det betyr at disse to her disjunkte. Det betyr at hvilken setning gjelder? Den spesielle, ja. Og hvilken spesielle? Jeg tror det ble sagt rett. Det stemmer. Addisjonsretninga. Den spesielle... Spesielle addisjonsretninga gjelder. For addisjon, det kan vi faktisk si her. Addisjon, vi skal få en annen farge på det her. Addisjon, det har faktisk noe med eller å gjøre. Og da sier den spesielle addisjonssetningen at sannsynligheten for en eller-sannsynlighet, det det samme som summen, altså plussen, mellom de individuelle sannsynlighetene. Og det betyr at den setningen der, jeg kan faktisk skrive det her, jeg tror det kan være lurt å skrive det, for da får vi rett under. Den her går ikke an å gjøre noe med da. For den jo, den andre siden bare det det. Men I stedet for eller her, så blir det bare pluss P av den ene, A og B1, pluss P av A og B2.
Dette er setningen om oppsplitting av utfallsrommet store omega. Og det er en veldig viktig setning som vi skal bruke mye i kurset her. Og den er veldig analog med total sannsynlighet. Man la oss skrive ned det her eksplisitt i en egen setning. Og da har vi kommet på side 108 i kompendiet. La oss se på den og skrive det ned eksplisitt. 108. Dette her er en veldig viktig setning. Side 108. Setning kolon. Side 108. Oppsplitting av utfallsrom store omega. Anta at utfallsrommet omega splittes i to delrom, og der overlappen mellom dem er null. Det er det som står her. Der overlappen mellom dem er null. Det vil si delrommene B1 og B2 har ingen felles elementer, de er disjunkte. Altså, vi har at B1 og B2 er disjunkte. Altså, da har vi at A er lik A og B1 eller A og B2. Men en liten ting da. Kanskje vi skal ta det steg for steg heller. Så hvis sannsynligheten av den her, så ser vi da er P av A lik P av A og B1 pluss P av A og B2. Men det her er jo og sannsynlighet. Og hvilken setning gjelder for og sannsynligheten? Da kan vi alternativt skrive disse her ved hjelp av betinget sannsynligheter. Via multiplikasjon, da er, gjelder her, og via multsetning, multiplikasjonssetninga, så kan vi omskrive disse, og vi får P av A er lik P av A gitt B1 gange P av B1 pluss P av A gitt B2 gange P av B2. Dette her kalles oppsplitting av utfallsrom, og det skrives på to forskjellige måter. Så summa summarum, nå skal vi begynne å gjøre eksempel, for nå er det veldig mye teori, nå skal vi gjøre et spesifikt eksempel. Men før det, hvilke to setninger er det vi bruker for å utlede oppsplitting av sannsynlighet i den nederste formen som står på tavla nederst her. Hvilke to setninger bruker vi? En spesiell addisjonssetning og multiplikasjonssetning.
Ja, det helt rett, og det som ble sagt. Vi bruker den spesielle addisjonssetningen fordi at vi bruker dette her. Dette faktum bruker vi. Og det bruker vi her. Vi nødt å anta dette her, at dersom vi har to begivenheter som disjunkte, og det på en måte forutsetningen, det må være på plass. For det må være på plass fordi at vi skal bruke den generelle, spesielle addisjonssetningen. Og da kan vi si bare at den eller her har bare en pluss. Og da kommer vi hit. Og når kommer vi hit, så er det avstanden derifra dit er ganske enkel, for da bruker vi bare multiplikasjonssetninga. Så sier bare det faktum at en og-sannsynlighet, det er ingenting annet enn ifølge multiplikasjonssetninga, multiplikasjon, altså ganging mellom betinga og ubetinga sannsynlighet. Vi skal gjøre et eksempel om økonomisk vekst, og jeg sa at vi skal gå fort på et eksempel. Jeg greier ikke å holde helt det i loftet, for at vi skal, før vi kommer til det konkrete eksempelet, som har med økonomi å gjøre, og vekst å gjøre, og betinget sannsynlighet å gjøre, så må vi definere uavhengighet. Det er det siste på en måte teorien vi må gjøre før vi virkelig går til et eksempel. Og det å definere uavhengighet, det trenger vi også i faktisk i øving 2, stemmer ikke det? Og nå kom uavhengighet i øving 2. Ja. Så før vi går til det der økonomisk vekst eksempelet, la oss definere bare uavhengighet så vi har gjort det unna. For da er vi i stand til å gjøre ikke bare øving 2, men også øving 3, og ikke minst det der økonomisk vekst eksempelet. Uavhengighet, 4, 4, side 110. 4, 4, uavhengighet, side 110 i kompendiet. To begivenheter, A og B, er uavhengige dersom. Og dette her er en definisjon. Husk på at, veldig forenklet sagt, så det er to ting vi lærer om i det kurset her. Vi kaller det splitte formler inn i to, veldig grovt i hvert fall. Det ene er definisjoner, som er bare en definisjon, med det her mener vi. Og det andre er djupe læresetninger, som for eksempel total sannsynlighet eller oppsplitting av utfallsrom, multiplikasjonssetninger, addisjonssetninger, som er læresetninger som krever hva for noe? Det krever bevis, det stemmer. Det krever bevis i form av matematikk, eller det krever bevis gjerne også i form av et Venn-diagram. Men det krever bevis. En setning krever bevis. En definisjon krever aldri et bevis. Men det er grunnen til at vi har definisjoner i forhold til hensiktsmessighet. Og det kan ofte være komplisert, men en definisjon er en definisjon. Og A og B er uavhengig dersom. Og når jeg skriver A og B, så er altså begivenhetene A og B. Jeg bare prøver litt kort versjon her på tavla. Og da er det da P av A gitt B. Det er fortsatt bare P av A. Og vi kan gjerne, hvis dere vil, så skriver vi bare en def her.
for å understreke det faktum at dette her er bare en definisjon. Def. Og på halvmatematisk form så betyr det her halvmatematisk form. Så ser vi at dette her, det er jo ingenting annet enn betinget sannsynlighet, mens denne karen her er ubetinget. Så uavhengighet betyr bare det at P av betinget er samme som P av ubetinget. Så det betyr faktisk det at sannsynligheten for at begivenheten A inntraff, gitt at vi vet B, er det samme som at sannsynligheten A inntraff, uavhengig om at vi vet noe om B eller ikke. Det betyr at Bjørnar ikke har noe påvirkning på A. Så vi skjønner jo det at, at sannsynligheter for at fergerutene over Moldefjorden går på rute, har ingenting med været i Kina å gjøre. Det, liksom, det skjønner vi. Så det betyr at gitt at de vet at det er solskinn i Kina, hva er sannsynligheten for at fergene over Moldefjorden går på rute? Altså det har ingenting med saken å gjøre, de er helt uavhengig. Så uansett om vi vet det her eller ikke, det er på en måte helt irrelevant for A. Og hvis det er helt irrelevant, har ikke noe med saken å gjøre, helt uavhengig, så betyr det her, presis matematisk, at den betinget og den ubetinget sannsynligheten er lik. Det betyr at det her kan vi gjerne skrive at B påvirker ikke A. Det kan vi spandere på oss å skrive, tror jeg. Så hvis vi gjør sånn, skriver dette. B påvirker virker ikke A. Det står ikke i kompendiet, så det kan vi gjerne spandere på oss og bare skrive hvis dere vil. Den definisjonen her, og nå er vi i stand til å se noe om uavhengighet. Men jeg vil faktisk finne hvordan sier multiplikasjonssetningen står på. Den vi har lært tidligere. Hvordan sier står den på? 98. Alle slår opp på siden 98. Nå skal vi gjøre noe lurt her. 98. Greit, 98. Det der er multiplikasjonssetninga. Og nå ser vi da at dersom A og B er uavhengig, dersom A og B er uavhengig, så gjelder at P av A gitt B er lik bare P av A. Så legg merke til en ting da, som en liten huskeregel. Det er denne karen som overlever. For det er liksom de ekstra opplysningene vi har. Altså dette her er ikke P av B. Det er P av A som skal stå der. Og så bruker vi multiplikasjonssetninga, og alle har den oppe på siden 98. Og på 98 så står det at og-sannsynligheten A og B, det er det samme som den betinget ganger den ubetinget. Det kan vi gjerne skrive her, mult.
Så da bare bruker vi en læresetning, og det alltid lov. Multiplikasjonssetninger gjelder alltid. Og den alltid lov å bruke. Men dersom Arne og Bjørnar uavhengig, hva kan vi si om dette leddet her da? Riktig, det bare PA. For da ser vi at den saken her, det jo bare den. Slik at da blir det her P av A og B er lik. Og denne her, dersom de uavhengige, så dette bare P av A. Og så den må vi jo ha med. Altså, dersom uavhengig, så gjelder. Og på samme måte som vi har, vi nesten så angrer på at vi ikke kalte den setningen for hva for noe. Hva burde vi kalt den setningen på side 98? Jeg tror dere sier det rette, dere tør ikke si det høyt, men jeg tror det riktig. Ja, kan dere bare gjøre det, skriv den generelle, kan dere gjerne skrive på side 98, der dere alle har slått opp i kommandiet, side 98, og så føyer vi til, her nå, en generelle. Side 98, så bare føyer vi til en generelle. Og da kan vi bli enige om hva skal vi kalle den setningen her som sier at dersom A og B er uavhengige så gjelder dette. Hva skal vi kalle den? Viktig. Spesielle multsetning. Som sier det at dersom den spesielle har et dersom. Dersom A og B er uavhengig. Så da og bare da gjelder at P av A og B er lik P av A gange P av B. Det som spørsmålet her, om det om avhengighet og uavhengighet, om det har noe å gjøre med disjunkt og ikke disjunkt, sammen med, var det rett spørsmål? Og svaret på det nei, det to forskjellige ting. Det et veldig godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Og spørsmålet var uavhengighet og avhengighet. Har det noe med disjunkt og ikke disjunkt å gjøre? Og svaret på det nei, det har det ikke. Og vi skal snart komme tilbake til det, der vil jeg gi en liten oversikt og kommentere dette opp det. For det et veldig godt spørsmål. Jeg vil straks komme tilbake til det, men det korte svaret nei, uavhengighet og disjunkthet ikke samme tingen. Det synes jeg var et godt spørsmål, men jeg har veldig opptatt av at dere skal se symmetrien her, og på en måte bli med og lage navn på setningene. Og på samme måte som vi nå har den generelle og den spesielle addisjonssetningen som vi har lært om, så har vi nå også den generelle og spesielle. Og da vil jeg spørre spørsmålet. Den som står på side 98 på prosjektøren der. Hvilke forutsetninger må være til stede for at den generelle multiplikasjonssetningen skal gjelde? Ingenting. Den gjelder generelt. Bare vi har i dette tilfellet da, to begivenheter,
så gjelder det her generelt. For se hva som står. For begivenhetene Arne og Bjørnar gjelder, pam pam. Det er den generelle. Men nå går vi på den spesielle, og der står det hvis og bare hvis, eller dersom A og B er pam pam, da og bare da gjelder. Så det betyr de generelle setningene de gjelder generelt, mens de spesielle setningene de gjelder bare spesielt, også når de har en forutsetning. Det er et faktum både for addisjonssetninger og multiplikasjonssetninger. Så hvis vi ser her nå, og vi skal litt ut, så vi får litt tavleplass, så ser vi det at det her, altså en og-sannsynlighet, den er forbundet med et produkt. Så la oss se på det. Den er forbundet med et produkt, slik at når vi har uavhengighet, så vil og-sannsynligheten bli et produkt. La oss skrive det her ned. På halvmatematisk form. Altså halvmatematisk form. Nå kan vi gå tilbake da, på side 111 i kompendiet. For det der vi er tilbake nå. Side 111 i kompendiet. Der er vi nå. Kan jeg gå dit selv der, kanskje? På side 111, der er altså en spesielle addisjonssetninger, og på halvmatematisk form, så er altså P av og, det er det samme som produkt av det jeg vil kalle individuelle sannsynligheter. Hva er et annet ord for individuelle sannsynligheter? Jeg vil ha sagt ubetinget. Vi sa det er det samme som ubetinget sannsynligheter. Så vi har brukt begge, altså individuelle er det samme som ubetinget. Så vi har brukt begge benevnelsene. For det ene er litt mer hensiktsmessig enn det andre. Og vi brukte også individuelle sannsynligheter i kapittel 2 før vi lærte om det her med betinget sannsynlighet. Og da kunne jeg ikke bruke betinget sannsynlighet, siden vi ikke lærte om det, så da måtte jeg finne på et annet ord. Og da valgte jeg, ok, da sier vi bare individuelle sannsynligheter. Men nå kan vi være, og nå vet vi mer, og vi vet definisjonen, og da er det mer presist betinget sannsynlighet. Se nederst på side 111. Hvis dere har forstått og får med dere det der, så er jeg strålende fornøyd. Og det her må vi skrive opp skikkelig. Og det er veldig godt spørsmål som ble sagt fra salen her, så la oss se på det her eksplisitt. Ikke bland begrepene uavhengighet og disjunkthet. La oss se på dem hver for seg. 1 og 2. Og der vi har uavhengighet, altså, da har du, det har noe med og å gjøre, så uavhengighet har egentlig noe med og å gjøre, og sannsynligheter, og da ser vi at det er det samme som vi nå nettopp har sagt, det er bare produktet, og da bare ganger vi de individuelle, eller bare ganger de betinget, eller ganger de ubetinget sannsynlighetene. Altså, det her, produkt. Og det har noe med å gjøre.
Når du åger sannsynligheten, så er det, og det er uavhengighet, så er det samme som å bare å ta produkter av det. Og det er jo det vi drev med i kombinatorikk-kapitlet. Kapittel 3, for da startet med å si at vi har ikke noen koblinger. De er uavhengige. Og da kan vi bare gange ting. For jeg startet med å si at grunnprinsippet i kombinatorikk er at ikke koblinger mellom kulene vi har nede i hjørnet. For hvis de er avhengige, da blir det så komplisert at vi greier ikke å gjøre så mye fornuftig med det. Det blir ekstremt komplisert, så det er beyond dette kurset her. Ok, så tar vi disjunkthet. Disjunkt. Det har noe med eller-sannsynlighet å gjøre. Altså ikke overlapp. Og da vil det være like det samme som pluss. Altså summen av de individuelle, eller kanskje litt bedre sagt, summen av de ubetingede sannsynlighetene. Slik at her har vi eller. Og eller er altså rett og slett forbundet med en sum. Altså pluss. Så nå har vi faktisk greid å assosiert, i hvert fall under visse forutsetninger, så har vi greid å assosiert matematiske operasjoner forbundet med det vi egentlig har brukt i mange, mange år, og eller. Men det tror jeg er et syn på virkeligheten, skal jeg si, som dere ikke har tenkt på så mye før, kanskje, nemlig at eller, sånn som vi ser her, det er det samme som pluss, mens og, under visse forutsetninger, er det samme som gange. Og hvis vi ser som en helt neder som en fotnote her, at de kan være koblet, det her med disjunkthet og uavhengighet, men du ser at de har det bare som fotnote. Vi skal ikke gjøre et veldig stort nummer ut av det i kurset her. Det viktigste er det at uavhengighet har noe med og å gjøre. Så jeg vil si da at og, det her har noe med og å gjøre, og det her har noe med eller å gjøre. Vi kan i hvert fall assosiere det sånn. Slik at svaret på spørsmålet er nei, uavhengighet og disjunkthet er ikke samme tingen. Det er to forskjellige ting. Uavhengighet bruker vi ofte i forbindelse med og. Disjunkthet bruker vi ofte i forbindelse med eller. Det er en viss sammenheng mellom dem, i den forstand at hvis to begivenheter er disjunkt, så er de også nesten alltid, men ikke helt, da er de nesten alltid avhengige. Men selv om, om to begivenheter er avhengige, så behøver de ikke være disjunkt. Og det kan vi tenke på til neste gang, men det er ikke det viktige for oss, er det å skille at det er to forskjellige ting. Disjunkthet, det har noe med overlapp eller ikke overlapp å gjøre. Og avhengighet, det har noe om er den betingede og den ubetingede sannsynligheten samme tingen. Så da foreslår jeg at vi tar oss pause, og så regner vi øving 2 i de to neste timene, og så tar vi forelesning på tirsdag, og jeg legger den informasjonen ut på fronter, slik at dere har det der.